Hei, jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Jeg har lyst til å snakke litt om koranbrenning. Det som har skjedd er jo at det har skjedd flere koranbrenninger borte i Sverige, noen i Danmark også. Så er det religiøse krefter i Irak og andre plasser som reagerer nærmest erklært krig mot alle svensker. Det som jeg synes er merkverdig er at det her er tema i media. Det er for så vidt greit at det er tema i media, men det er mye andre ting som ikke er tema i media. For eksempel så er en del av problemet med muslimsk innvandring, det at det er vanvittig mye voldtekter, drap, det er vanvittig mye fornedringsran og ydmykelse av svensker som vi kan ta i tilfelle her nå. Det er det ikke lov å snakke om. Det snakker ikke media om hele tatt, med unnskyldning om at det kan føre til gnistninger mellom befolkningsgrupper. Men hvorfor snakker de om koranbrenning da? Kan ikke det føre til gnistninger mellom befolkningsgrupper? Grunnen til det er ganske enkel. Fordi at hvis at du snakker om for eksempel spesielt en 9-årig jente borti Sverige som jeg tenker på, vi har sett da alle sammen som følger med i alternative medier, helt ødelagt av en muslim som har banka halvveis livet av og voldtatt av. Det er sånne ting snakkes det ikke om i mainstream media, og sånne ting blir sånne medier som oss, alternative medier, nazibeskyldt for å snakke om, og at det er veldig farlig å snakke om det, for det fører til gnistninger mellom befolkningsgrupper. Så hvorfor gjør de det her? Hvorfor tillater dem at det snakker så mye, at det er så mye debatt, at det kommer frem så mye lyset, det med koranbrenninger. Tenk litt. Hvis vi snakker om alle de voldtektsofferene, og ransofferene, og fornedringsofferene, og så videre i Sverige, hvem er det som havner i offerrollen da? Det er det svenske folket. Det svenske folket, og det svenske offerene som er offerrollen. Det vil de ikke ha noe av. Det de vil ha noe av, for at uansett hvordan man snur og vender på det, om det er lovlig, eller riktig, eller smart, eller ikke å brenne korana, så er det muslimer som havner i offerrollen. Vi setter dem i offerrollen. Det er akkurat der media vil ha dem. Og så kan de diskutere frem og tilbake om det er lov eller ikke. Men uansett pokker, så vil de være i offerrollen. Så jeg vet faktisk ikke hvor lurt det er å fortsette med det der. Altså, det er lov å brenne korana, altså jeg forsvarer dem som gjør det for at de føler for det, og det er lov. Det er greit. Men hvor smart er det i lengden da? Og heller, altså ta eierskap i hva vi kan snakke om, for at folk vil stå opp for, til og med politikere. Vi husker Charlie Hebdo, når de tegner noen meningsløse karikaturer, da sto Merkel og alle de der opp imot opp for deres ytringsfrihet. Men kan ikke det samme folkene stå opp for vår ytringsfrihet? Vi som mener, for eksempel, at vi må slutte å lage meningsløse kriger og bombe og ødelegge muslimske land, og gjøre de landene verre å komme til, og samtidig gjøre det attraktivt å komme her. Det må vi få snakke om. Og kan vi også få lov til å si at når vi først har bomba landene deres da, og de kommer hit, så er det utrolig vanskelig å få til et godt samboerskap. Vi kan ikke leve sammen. Og så må det være lov å påpeke, og det vil vi ha i mainstream-debatten. Ikke bare koranbrenning om dem, om det er lov eller ikke, alt det der. Vi vil ha i debatten alle offrene som har blitt utsatt for muslimske voldtektsgjenger, for akkurat det dreier seg om. Vi vil ha det samme politikere og det samme folk i media og eksperter som slår ring rundt den retten til å brenne korona og som gjør det til et tema i media, gjør de andre tingene der som ødelegger og rasser nasjonene våre til et tema. Så det er det. Så jeg mener, sånn som jeg har kommet nå, hvor mange ganger skal man brenne en koran da, for å vise at man ikke liker en? Og hvor mange ganger vil man da sette
muslimene I offerrollen for folk utenfor Europa og Vesten. De ser mer på muslimer som offer dem på grunn av det der. Særlig hvis man oppsøker moskeen og brenner Koranen rett utenfor. Og igjen da, hvor mange ganger skal han gjøre det for å understreke et poeng? Og det lov, ja. Vi går I medias I feller, skjønner du. For at, hva det de vil vi skal snakke om? De vil vi skal snakke om de tingene om koranbrenning, for da det muslimene som oppfører. Og de vil ikke at vi skal snakke om for eksempel, noe helt annet, Sound of Freedom, en veldig viktig bra film om child trafficking, altså sexhandel med barn. Fordi de ikke nevnte å snakke om det I mainstream media. Derfor det nå alle sammen I media snakker om Barbie og Oppenheimer. Skal du si Barbie eller skal du si Oppenheimer? Det for at akkurat det dit de vil du skal ha øynene. Men vi vil at folk skal ha øynene på konsekvensene av masseinnvandring. Og vi vil at de politikerne som tok inn alle de store mengdene etter konflikter, som sa at de skal få komme hit og få beskyttelse, og så skal de sendes tilbake igjen etterpå. De skal holde sine ord. Så for den da som mener at det rasistisk skal begynne å sende hjem folk, ta det med de politikerne som lovte å gjøre det. Min mening at det her en farlig avsporing, og det ikke farlig å gjøre det, og det mange mener at det riktig å gjøre det, men det setter fokuset på helt fel plass, og det utrolig ensidig og veldig smått. Så bare tenk på hvor fokuset skal være.